Ja, hei og velkommen til dagens siste webinar. Jeg vet ikke om det noen som har fått med seg alle. Da fortjener dere I tilfelle en liten applaus. Nå, de kommende 45 minuttene, så skal vi snakke om Mobility Tool for mobilitetsprosjektet, altså KA1-prosjektet. Og det samme opplegg om du har et... prosjekt innenfor skole og barnehage, fag- og yrkesopplæringen eller voksnes læring. Det samme opplegg for hvordan man registrerer mobiliteter, styrer tilganger og rapporterer. Så jeg skal først vise dere en liten prestasjon om hvordan Mobility Tool bygget opp, og så skal vi gå inn og jobbe litt sammen I Mobility Tool. På et vanlig oppstarts- og erfaringsseminar så ville vi kanskje hatt noe av det samme, en prestasjon og en litt sånn, en liten gjennomgang, men I tillegg så ville jeg hatt en, ja, 10-12 kollegaer kanskje som kunne løpe rundt her og hjelpe dere fysisk live foran PC-ene deres. Det får vi dessverre ikke til I år, av åpenbare grunner, men... jeg skal prøve å være så tydelig og pedagogisk her som mulig, og så kan vi heller ta veiledning og sånt per telefon eller e-post etterpå. Bruk funksjonen Q&A hvis dere har spørsmål underveis. Jeg har kollega Gael som sitter klar. Hun kan avbryte meg, ta ordet og komme og stille målbære spørsmålene deres, eller så samler vi opp noen til etterhvert. Men bruk det gjerne underveis. Prestasjonen som jeg holder og opptaket av den samme vil bli gjort tilgjengelig på våre nettsider. Og minner som vanlig da om folkets spørretim på fredag klokken 11, hvis det skulle være sånn at det noen spørsmål som dere ikke fikk helt svar på. Ok, da skal vi snakke litt om Mobility Tool. Ja, dette bildet, for å ta det først da, aner ikke hva det for noe, men det kom nå opp når jeg googlet på Mobility Tool. Så hvis det noen som har et innspill til hva det kan være for noe, det et verktøy etter en eller annen form, så kan dere godt skrive det I chatten, så setter jeg pris på det. Men hva Mobility Tool? Det et prosjektstyrings- og rapporteringsverktøy som alle Erasmus Plus-prosjekter skal bruke. Så alle aktiviteter I et prosjekt må registreres inne på denne nettsiden. Det vil si alle aktiviteter som på en eller annen måte skal generere midler. Så nå snakker vi om KA1. Så det betyr at alle reiser som dere foretar dere ut av landet, eller eventuelt også de virtuelle aktivitetene som dere foretar dere. Alt sånn ja, jeg skal passe på å si det også at alt som har å gjøre med koronarapportering I Mobility Tool, det har vi et eget webinar for på fredag formiddag. Men I hvert fall inn I Mobility Tool så registrerer du alle turer, alle reiser som dere foretar dere. Og så vil dere kunne ha oversikt over budsjettet deres som I realtid. Det blir automatisk oppdatert når du registrerer en aktivitet. Det også her inne som du sender inn rapportene. Hvordan finner vi da Mobility Tool? Jo, hvis dere går inn på vår nettside, diku.no, så finns det et menypunkt der som heter ressurser og verktøy. Tusen takk. Og hvis man klikker på den, så får man en lang rekke med verktøy som benyttes av et eller annet prosjekt eller et eller annet program her på Diku, og vi har ganske mange. Så man må jobbe seg litt nedover. De kommer alfabetisk, så etter hvert så finner man da Mobility Tool I den listen. Vi klikker på den, og da kommer man inn til en innloggningsside, hvor man må logge seg inn med EU-login-kontoen sin.
Och hvis dere var med på å skrive selve prosjektsøknaden, så har dere allerede en EU-login-konto. Og hvis dere attpåtil har skrevet opp dere selv som kontaktperson i søknaden, så vil dere automatisk ha tilgang til prosjektet i Mobility 2. For den som blir oppsatt som kontaktperson i søknaden, det den som har tilgang til prosjektet i Mobility 2. Så kan den styre hvem flere som skal ha tilgang. Men hvis man ikke har en EU-login, så er det veldig enkelt å lage seg en her inne. Da. Det er bare å klikke på Create Account. Men som sagt, obs, det er viktig at det er samme e-postadresse som kontaktadressen i søknaden. Mange av dere har byttet e-post som en konsekvens av fylkesammenslåing eller kommunesammenslåinger. Så hvis dere har en ny e-post, sammenlignet med den som stod i søknaden for eksempel, så vil dere klare å logge inn i Mobility Tool, men dere vil ikke få tilgang til noen prosjekter. Så da kan dere ta kontakt med oss, så kan vi fikse det. Sånn vil det se ut da, for øvrig, på det bildet der. Hvis du logger inn og har kommet inn, men du har ikke noe prosjekt knyttet til akkurat den e-posten, så vil du få den feilmeldingen der. Send oss en e-post, så retter vi opp i det, så får dere tilgang. Når dere kommer inn, så vil dere få et bilde som ser omtrent sånn ut. Dette er mitt bilde, så jeg har noen flere valg. Men noe som dere har, det er en oversikt over alle prosjektene deres. Og dere har også under det ikonet med en liten bok, hvor det står Documentation, så har dere en guide, Mobility Tool Guide for Beneficiaries. Så der kan man også få veiledning til hvordan man skal registrere mobiliteter, styre tilganger, gå inn og skrive rapporten og så videre. Det er å klikke på den da. Men når dere er inne der, så vil dere få en oversikt over alle prosjektene som er knyttet til den e-posten som du logget inn med. Og for K1 så ser når du har gått inn på et prosjekt, så vil bildet se sånn ut. Du vil ha flere menypunkter på toppen, der hvor det står details, organizations, contacts, mobilities og så videre. Dette skal vi klikke oss gjennom etter hvert her i dag, for å se på alle disse punktene. Det er under contacts som dere kan drive med brukerstyring. Dere kan legge til kollegaer som også skal ha tilgang. I utgangspunktet, når prosjektet er helt nytt inne her, så er det kontaktpersonen som har tilgang, og det er den som er legal responsible i søknaden. For eksempel rektor da, som har tilgang. Kontaktpersonen den har en liten E, der hvor jeg har gjort en liten ring i presentasjonen. Det betyr editor, at vedkommende kan jobbe i prosjektet, legge til mobiliteter, endre, skrive. Mens legal responsible har en V, som står for viewer. Den kan følge med på hva som skjer der inne. Og hvis man vil legge til en person, endre, så klikker man bare på det grønne plusstegnet som jeg har en pil på der, oppe til høyre. Og da får man mulighet til å legge inn den personen. Jeg skal vise dere når vi kommer inn i Mobility Tool også. Videre på fanen, helt til slutt, så ser vi et oversiktsbilde av budsjettet. Og når man klikker inn, så kan det være man får se dette bildet. Det ser ganske, hva skal jeg si, uoversiktlig ut. Mange forskjellige kolonner. Og litt uklart hvilke tall som ligger her og hva det betyr. Jeg vil anbefale at dere da klikker på den knappen som heter Hide Budget Transfers, som jeg har en liten pil på oppe til høyre. Da vil budsjettet se litt mer oversiktlig ut med en gang. Så i første kolonnen da, så har dere det beløpet dere fikk innvilget fra oss. I kolonne 2, der hvor det her på dette bildet, så er det bare null gjennom hele, så er det budsjettet sånn som det ser ut per nå. Altså,
hvor mye har dere rapportert frem til denne sekunden her nå? Så dette et nytt prosjekt. Vi har ikke registrert noen mobiliteter, og derfor står det i null. Men jeg skal vise hva som skjer når vi går inn i selve prosjektet snart. Og siste kolonnen viser hvor stor andel av budsjettet som er brukt opp PT. Mobility Tool er også stedet hvor du sender inn rapporter. Og det gjør du på siste fane, som heter, hvor det står Reports. Og dere som har et mobilitetsprosjekt, dere skal bare sende inn en sluttrapport. Dere skal ikke sende inn noen midtveisrapporter. Dere skal ikke rapportere noe underveis. Det vil si, dere skal ikke sende inn noen fysiske rapporter til oss. Dere skal bare sende inn sluttrapport, og den kan dere opprette selv der inne. Egentlig fra det at dere har registrert deres første mobilitet, så vil dere også få mulighet å åpne opp en rapport. Men vi skal kikke litt på hvordan det ser ut også. Så da har dere fått et slags overblikk over hvordan det ser ut. Så nå skal vi gå inn i selve Mobility Tool og jobbe litt. Klikke oss litt rundt, rett og slett. Så da har jeg lånt et prosjekt her. Så hvis jeg klikker meg inn her. Sånn vil det se ut for dere når dere logger dere inn første gang. Zoom ut litt. Og vi ser at her oppe, jeg viser her, så finner vi de forskjellige menyene da, så vi kan klikke oss på. På første bildet som heter Details, så er det rett og slett informasjon om selve prosjektet. Hva slags type prosjekt, hvilket år, startdato, sluttdato, hvor mange måneder prosjektet skal foregå, og så videre. Hva prosjektet heter. Så kan vi på det som heter dashboard, neste menypunkt, så kan vi se en liten oversikt rett og slett over hva man har fått tildelt, hvor mye man har sendt, hvor mange man har sendt ut, hvor lenge de i snitt var ute, og så videre. Dette vil oppdatere seg automatisk i takt med at dere registrerer mobiliteter. Men her er ingenting dere skal gjøre. Her er det bare å følge med. Det på en måte, man kan visualisere prosjektet ved å kikke inn her. Neste menypunkt er Organizations. Og her har jeg lånt et prosjekt til Hordaland fylkeskommune. Så her vil alle organisasjoner som har nevnt i søknaden dykke opp automatisk. De vil bli tatt med fra søknaden og automatisk puttet inn her i Mobility Tool. For mange av dere så vil kanskje det bare finnes en institusjon her, deres egen institusjon, fordi dere navn ga ikke noen samarbeidspartnere i søknaden. Og det er helt greit. Det var ingen krav om å gjøre det. Men da må dere legge de inn manuelt i Mobility Tool. Og det skal jeg vise hvordan man gjør nå. For det er lurt å ha, når vi litt senere skal registrere en mobilitet, så er det viktig at man vet om, eller at den institusjonen, organisasjonen som man skal besøke, at de er registrert her under organisasjonslisten. Så vi begynner med det. Å registrere, altså det å registrere en ny organisasjon. Da klikker vi på plusstegnet for Create. Og da kan vi velge allerede på begynnelsen her, om vi kjenner til om denne organisasjonen har en sånn OID, et organisasjons-ID-nummer, sånn som dere hadde når dere sendte inn en søknad. Kjenner man til det, så plotter man inn OID-en, og så dukker navn og adresse og alt sånt opp automatisk.
Kjenner man ikke til OID-en, så kan man også registrere mottakerorganisasjonen uten en OID. Og jeg kan vise hvordan vi gjør det nå. Da velger vi Non-OID Organization. Og alle boksene som har en liten sånn oransje markør, de er obligatoriske. Her må vi skrive noe. Så hvis vi later som at vi skal registrere en skole i Sverige da, skal vi se, vi kan ta gymnasiet mitt fra når jeg gikk på skole i Sverige. Sånn. Det vil være samme. Og så vil de vite hva slags organisasjon det snakker om. Så får vi scrolle ned på en lang liste med forskjellige type organisasjoner. Mye kulturorganisasjoner her. Dette var en secondary level general education school. Public non-profit. Og så adressen dit, den husker jeg ikke i farten. Den lå vel på Stora gatan. Sånn. Det er viktig å få med hvor på denne menyen, at det var i Sverige. Og hvilken by. Og så trenger man å vite telefon. Tja. Sånn. Da har vi lagret en organisasjon, og vi kan også begynne å sende deltakere til denne institusjonen. Hvis man har gjort en feil eller ønsker å korrigere noe, eller hvis for eksempel hotell- og restaurantskolen i Valby har skiftet adresse, så kan man gå inn på blyanten og gjøre de endringene som man ønsker å gjøre. Neste menypunkt er kontakt, contacts. Og klikker man her så får man opp en liste over hvem som er tilknyttet prosjektet da. Og hvis man vil legge til noen andre som skal ha tilgang, så klikker vi igjen da på plusstegnet. Og legger til på samme måte. Sånn. Og jeg skal ha, her kan man da styre hvilken tilgang jeg vedkommende skal få. Jeg skal ha edit access. Og så må man legge inn adressen, men da kan man, hvis det er samme som skolen, så kan jeg, eller institusjonen, så kan jeg klikke på den same as organization, så kommer det opp. Da lagrer vi den. Da har vi jobbet litt med kontaktfanen. Og da går vi inn på det som er liksom det viktigste, nemlig mobilitetene som dere skal registrere, alle som reiser ut. Før vi gjør det så kan vi kikke litt på budsjettet, bare sånn at vi får et bilde av hvordan det endrer seg når vi har registrert en mobilitet. Sånn som det ser ut nå, så er det null. I Current Budget in Mobility Tool, vi har ingenting registrert. Og dette beløpet vi har fått tildelt. Så går vi tilbake til mobiliteter, og så skal vi registrere en første mobilitet. Det første man må velge da, og her må man passe litt på så man gjør riktig. Det er jo da å velge hvilken aktivitetstype som man skal sende ut.
Da har vi, dette et fag- og yrkesopplæringsprosjekt, så her vil det bare dukke opp de aktivitetene som mulig å sende ut under fag- og yrkesopplæringen. Har man et voksenopplæringsprosjekt, så vil de tre aktivitetstypene som mulig å sende ut der dukke opp under dette menypunktet. Men her har vi både ansatt mobilitet og elev- og lærlingmobilitet. Jeg tar og velger med et ansatt mobilitets... ja, vi registrerer en ansatt mobilitet, rett og slett. Så hvem er det da som reiser ut? Fornavn, etternavn. E-postadresse, og det er viktig at man registrerer en reell og riktig e-postadresse her, for det er hit det individuelle spørreskjemaet vil bli sendt dagen etter vedkommende har kommet tilbake fra tur. Så må man velge kjønn. Og så må man velge når mobiliteten startet og når den sluttet. Så vi kan si at vi skal reise ut den 20. oktober og komme tilbake den, eller vi skal rekke 3 dager, skal vi si, 20. til 22. Kan vise litt hvordan man kan styre her inne på denne, for det er viktig at datum blir skrevet akkurat sånn, så det er lurt å bruke denne kalenderfunksjonen, så man ikke skal bruke punktum eller en annen formatering. Så man kan enkelt navigere mellom måneder her, og hvis du vil navigere mellom år, så klikker man her oppe, så kan man ganske greit hoppe ganske langt bak i tid. Ok, hvor skal vi sende denne personen da? Han skal ut til Sverige. Og hvilket språk skal de bruke mens de der? De bruker vel fortvekk svensk, tenker jeg. Sånn. Nå skal vi se. Jeg får ikke lov å lagre den. Det var litt rart. Dette er jo en ting som kan skje mens det er her inne, at det er et eller annet en teknisk utfordring. Jeg tror ikke det er det som er. Nå skal denne knappen her komme opp, sånn at man kan lagre denne mobiliteten. Og man skal få mulighet til å legge inn litt mer informasjon. Jeg skal teste og gå ut og inn igjen. Hvis ikke det funker, så skal jeg finne en annen. Ok, vi prøver en gang til. Ja, kanskje det. Så där, nu fick vi vart lov att lagra. Kanske det var ett för kort upphåll, rätt och slett. Sån.
da kommer vi videre. Og da ser vi at på denne mobiliteten så har det kommet opp en del andre menypunkter her, hvorav noen har vi fylt ut alt vi trenger. De har en blå hake, noen fortsatt rød. Men vi jobber oss nedover fra toppen. Det var igjen da hvilken aktivitetstype, det fylte vi ut allerede tidligere. Så var det mobilitets-ID, den kommer opp automatisk. Og så må man velge om dette er en fysisk, eller en hel digital, eller en blandet mobilitet. Jeg velger å bruke fysisk som eksempel her i hvert fall. Så skal vi fylle ut litt mer informasjon. Man må fylle ut bursdagen til den som reiser ut. Så nå kan dere alle sammen få vite min bursdag. Så kan dere sende meg blomster. Vi ser. 1. januar. Sånn. Også nasjonalitet. Utdanningsområde. Og så skal man, her må man velge om dette er en følgeperson som kan være aktuelt hvis man sender ut elever og lærlinger. Om vedkommende har noen særlige behov. Om dette er noen som man har invitert fra til å komme til seg, som kommer fra en bedrift i et annet land. Så må man huke av for det. Eller om det er non-teaching staff, så må man huke av for det. Dette er for det er det må man velge. Og så fra denne listen skal man velge hvem det er som sender denne personen. Og da kommer det opp automatisk fra den listen, den organisasjonslist som vi så på i sted. Så hvis man ikke har registrert mottagerorganisasjonen, hvis ikke vi hadde registrert det svenske gymnasiet her, Rubikianska gymnasiet, så ville ikke den dukket opp her. Så da ville det vært umulig å registrere en mobilitet til Rubikianska. Da ville man hatt mulighet å klikke på Create fra dette stedet i Mobility Tool. Så ville man blitt tatt automatisk til organizations hvor man da kunne registrert dette stedet. Så må man vite hvor langt det er mellom da Bergen og Vesterås for at man skal få korrekt stipendsats. Og da kan jeg vise hvordan man gjør det. Da klikker man på Link to Distance Calculator. Så der kom den. Så skriver vi Bergen. Passer på at vi ikke får Bergen i Tyskland. Nå fikk vi Flesland her, det var vel ganske greit. Og til Vesterås da. km. Da går vi tilbake inn hit og ser at det er den distansbandet som passer best. Det er altså strekningen en vei som vi skal ta med her, ikke tur-retur. Og da hvis jeg skal gå opp igjen straks, men da ser vi at for den avstanden der så får vi 275 euro i reisestøtte. Så får vi se på duration, altså hvor langt oppholdet mitt var. Da har jeg allerede lagt inn, men man kan justere det her. Og da er det foreløpig 13 dager. Hvis det er sånn at det var noen opphold i midten der, her så legger man de inn her. Hvis det for eksempel var en påskeferie som kom inn i bildet, hvor du ikke på en måte ikke var på jobb, så vil du legge inn interruption days her. Helger teller ikke inn her. Så kan du legge inn travel days. Hvis du trenger
ett døgn eller en dag en extra dag på att komma dig till stället, hvor du ikke får jobbet eller deltatt på kurs eller vad det nu är som du ska resa ut på, så kan du lägga in travel days. Du kan se att vi kan resa tillbaka efter arbetsdag. Sista arbetsdagen, men det var vanskeligt att komma sig dit samma dag som man började jobba, så vi kan invilga en travel day här. Och då ser vi att här uppe att denna mobiliteten genererar det beløpet. Och då kan vi lagra. Vi ser den jobbar här uppe. Där, nu var den färdig. Men det är fortsatt inte hake på alla. Det är fortsatt en del som är röd. Det är inte blått. Och här är det många som kontakter oss och lurer på. Jag har fyllt ut allt. Det, men varför? Varför tälls den inte? Varför är den fortsatt röd? Jo, vi ser att under här participant, den överskriften, den är fortsatt röd. Här uppe, mobilt i den är blå och de andra också blå. Men det är något som är rött. Här var det flera faner som vi ska följa med lite på. Så dels är det participant report, den vill dyka upp här eftervart som ja, när mobilitetsuppehållet är över och den vedkommande kommit hem, så vill de få tillsänt en e-postlänk med en rapport. Och när den är utfylld så vill det stå här att den har kommit in. Eller om den fortsätter, om den är sänd ut men inte utfylld. Men det som står och blinkar här, det har att göra med certifiering. För var mobilitet de ska ha en eller annan bekräftelse, anerkännelse på att de har rest ut på ett mobilitetsuppehåll, så man må rätt och slett lägga in något här. Hvis ikke, så må man skriva varför man inte har gett någon certificate eller validering. Så då klickar vi på det gröna plustecknet och så kan vi rätt och slett välja från menyn här vilken typ av certifiering han här Henrik som rest ut och vilken certifiering han skulle få. Det är ett mobilitetsdokument eller ett kursbevis kanske, eller en recognition by home institution, vad som måste passa här. Du har också möjlighet att välja other. Jag kan välja mig ett recognition by home institution här. Och att det är min institution som vill göra detta. Klickar på add och då kommer det in här. Och då är allt blivit grönt. Vi kan lagra. Och komma oss tillbaka ut i listan. Då ligger det en mobilitet här. Och hvis vi går in i budgetet en gång till, så ser vi att current budget in mobility tool är uppdaterat. Nu har vi brukt en del av tillskuddet. Vi ser också, och detta må man vara lite observant på, att de medlen som går till organizational support, alltså de medlen som dere får till att driva projektet, som är 350 euro per person som reser ut, de må dere lägga in manuellt. De dyker inte upp automatiskt. Så här ser vi att vi har krav på 350, men det står noll i budgetet. Så vi kan uppdatera budgetet ved att lägga in 350. Så hvis vi hade registrerat 10 mobiliteter för exempel, så ville det stå 3500 att man kunde lagt in så mycket. Så kan man på så måte kan man följa med på hur budgetet utvecklar sig. Och det ska lura. Ska vi se. No. Man lagrar budgetet. Så. Dere skal jo rapportere alle mobilitetene som dere sender ut. Og noen ganger er det jo sånn at det er flere som reiser i lag. Og da kan det være greit å bruke en mobilitet som en mal. Så kan man kopiere den mobiliteten ved å klikke på de to arkene her. Og da kommer det en ny
mobilitet med akkurat den samme dataen, bortsett fra det som omhandler selve deltaken. Da. Så her kan jeg da legge inn en kollega som reiste, at vi to reiste sammen, eller hvis det var en annen elev som reiste på samme type opphold som den første eleven. Så kan man kopiere sånn. Hvis jeg vil endre noe inn i denne mobiliteten som jeg allerede har registrert, så trykker jeg på blyanten, så kan jeg gå inn og endre. Hvis det var blitt en feil, eller jeg registrerte denne, men Henrik trakk seg, det ble ikke noe av den mobiliteten, så kan jeg slette den ved å klikke på bossbandet. Ja. Neste punkt på i menyen her. Den er nok ikke så aktuell for de fleste av dere, men hvis det er noen institusjoner som jobber med veldig, veldig mange mobiliteter, så kan man unngå det å registrere dem på den kanskje litt tungvinte måten som jeg gjorde her, ved å registrere dem i Excel i stedet for et Excel-ark, hvor du plotter inn tilsvarende informasjon, og så kan du laste inn den filen, da, så vil mobilitetene komme opp automatisk på en måte. Da vil jeg anbefale at man først i hvert fall registrerer en, og så eksporterer den, sånn at man kan bruke den som mal på de som kommer etter. Men her bør man være litt stødig og vite hva man gjør. Så hvis man ikke har veldig mange mobiliteter, så tror jeg at jeg ville gått for den klassiske måten å registrere mobiliteter på. Nytt av i år i Mobility Tool er den lille fanen som heter Inclusion. EU vil gjerne holde litt oversikt over, eller det er en målsetning at deltakene skal komme fra så disparate grupper som overhovedet mulig. Sånn at her vil det gjerne at man registrerer om deltakerne krysser av noen av disse boksene. Altså om de har et handicap, eller kommer fra om de er en flyktning, eller har andre terskler til deltakelse. Da trykker vi på blyanten og fyller ut antall. Og det er viktig å understreke at man skal ikke knytte dette til enkeltpersoner eller peke på hvem som faller inn under hvilken kategori her. Her er det bare tall, og dette blir frikoblet fra mobilitetene som er registrert. Dette går bare inn til en sånn statistikkbase, så vi kan telle aggregerte tall. Så er vi tilbake på budsjettet, ja. Det har vi kikket på. Og den siste menypunktet her er reports. Og her kan dere lage dere en sluttrapport. Ved å klikke der. Og jeg ville anbefalt å vente med å lage denne rapporten til dere har registrert i hvert fall én mobilitet. For hvis ikke, så får dere laget en rapport som er basert på at dere har avsluttet prosjektet. Så vent til første mobilitet er registrert. Men nå har vi laget en rapport. Vi klikker på den grønne for å jobbe med den. Og den er bygget opp. Den speiler på en måte litt søknaden som dere skrev. Først kommer det informasjon om prosjektet som er tatt fra søknaden. Og så er det litt forskjellig, jeg skal ikke gå gjennom alle spørsmål, men man må svare på hva resultatene av prosjektet var, hva målsetningene var, og så videre, og så videre. Og hva man fikk til. Og så vil det også bli hentet litt informasjon, litt aggregert informasjon fra de individuelle rapportene som alle fylt ut, som man da blir bedt om å kommentere. Og på
punkt 9 her, budsjettet da, så er det ikke noe man skal fylle ut eller endre på eller sende inn. Det vil bli hentet automatisk fra det dere plotter inn under, under mobiliteter, altså det som blir stående under det menypunktet som heter budget. Jeg tror vi kommer til å få anledning til å komme tilbake til, til sluttrapporteringen i mobilitetsprosjektet, hvordan man skal tenke litt, litt rundt det på et annet tidspunkt. Ok, nå er klokken 14.40. Gael, har det dukket opp noen spørsmål? Tenk litt på spørsmålene mens jeg går tilbake inn i PowerPoint. For det finns selvfølgelig hjelp å få. Sjekk den brukerveiledning som jeg viste til helt i starten, som lå inne i Mobility Tool. Dere kan delta på webinar sånn som dette, eller se dem i opptak. Skulle det være sånn at dere har et sterkt ønske om et nytt webinar om Mobility Tool, eller et webinar som fokuserer utelukkende på registrering av mobiliteter for eksempel, eller sluttrapportering, send inn det som ønskes, så skal vi se om vi ikke kan legge til rette for den type aktiviteter. Vi må jo, vi er jo her for å hjelpe dere så godt som vi kan. Dere kan også selvfølgelig kontaktpersonen deres på Diku, som dere har fått, det står vel i tildelingsbrevet, forhåpentligvis så har dere fått tildelt en kontaktperson som dere kan kontakte om den type saker. Og jeg skjønner at dette sannsynligvis gikk i et ganske kjapt tempo, men jeg vil anbefale dere til å logge dere inn, prøve, klikke dere rundt, registrere en late mobilitet, så kan dere slette den igjen. Bare for å ha liksom testet ut og prøvd å navigere litt inn i Mobility Tool. Og så har vi også et tilsvarende webinar som går på KA2, altså de strategiske partnerskapene og skoleutvekslingspartnerskapene, senere denne uken. Og på fredag morgen så har vi altså et webinar om hvordan man registrerer korona i Mobility Tool. Hvis man hadde en mobilitet planlagt i april for eksempel, eller hvis noen reiste ut i februar, men var nødt til å reise hjem tidligere, og andre aspekter ved hele koronasituasjonen, så har vi et eget webinar på det. Men hvis ikke jeg har fått noen spørsmål da fra dere i chatten, så sier jeg tusen takk og ønsker dere lykke til med prosjektet. Jeg ser Gael skriver, så det kan være vi lar webinaret stå litt, være i gang en liten stund. Hvis det er noen som har spørsmål som de vil ha svar på skriftlig. Det kommer et spørsmål her, skal vi se, Gael. Ja, spørsmål fra Siren. Skal vi registrere alle samarbeidspartner som reiser? Skal vi registrere alle samarbeidspartner som reiser? Som reiser. Jeg er litt usikker på hva du mener med det, men altså alle institusjoner som skal ta emot, som du reiser ut til, de må registreres. Altså alle utenlandske partnere. Og hvis det er sånn at du for eksempel koordinerer et konsortium her i Norge på vegne av et antall andre norske institusjoner, så må de norske institusjonene også være registrert som senderorganisasjon. Så som hovedregel så skal du registrere når du indikerer en mobilitet, da, så må du vise hvor den reiser fra, hvilken institusjon, og hvor den reiser til. Begge de to må være registrert. Ok. Da sier vi... Vi har fått et spørsmål. Ja. Ja, vi samarbeider med blant annet Hagelaget og Bondelaget i aktiviteter i Norge. Ikke mobilitet, men aktivitet. Bør de også registreres? Nei, de trenger ikke registreres. Det her,
Det som skal registreres inn her, det er bare den, det internasjonale. Men det er flott om du beskriver dette i sluttrapporten, sånn at vi vet, sånn at vi får et heldekkende bilde av prosjektet ditt. Da sier jeg lykke til med prosjektene, og så snakkes vi ved en annen anledning. Tusen takk.